Jeg gikk ned 50 kilo på 4 måneder, jeg. Så i 2018 så veide jeg 160 og gikk ned til 110 fra februar til juni. Gikk jeg ned 50 kilo. Så det var ja, jeg var skikkelig overvektig før, jeg. Veide 160. Jeg var svær og sterk og sånn, men 50 kilo på 4 måneder. Og det som var viktig for meg da, det var å få gode første, det var å på en måte få gode rutiner. Jeg startet litt med litt og litt. Jeg begynte å gå tur hver morgen. Mm. Og så begynte jeg å kutte ut sukker og sånne der ekstra sånne kalorier, og så begynte jeg å spise mer sånn ordentlig mat. Så jeg satt på en måte med veldig sånn, som dere sa, veldig små delmål. Og så hadde jeg et Excel-ark, og så veide jeg meg fast hver, tror jeg, mandagsmorgen. Og så når jeg så vekta gikk ned, så var det det som måtte ga meg den største motivasjonsboosten til å fortsette videre og se at liksom klærene ble litt større og sånt. Men små delmål, og så ga den, selv om jeg sa jeg ikke skulle belage seg på motivasjon, da, men det var jo skikkelig motivasjon å se resultater. Og jeg visste jo det at resultater kommer jo ikke av seg selv, jeg må gjøre en innsats for det. Så... Men det var veldig, veldig gøy. Så jeg har opplevd å gått ned veldig, veldig mange kilo, jeg også. Yes. Ja, for så som du sier at liksom folk spør hvordan de ska finna motivation, men motivationen kommer ikke bare, du måste... Kommer ikke automatiskt. Kommer ikke bare som lyn ned fra himmelen. Nej, du måste skapa den selv. Du selger med å skapa motivationen. Ja da. Det er mye liksom sånn, se på videoer og motivation and speech og mye sånne ting, men det er bare veldig midlertidig. Den beste motivasjonen er å skape resultater selv som gir deg selvtillit og som gir deg troen på deg selv. Og da må man ta action, ikke bare, kommer ikke fra himmelen, eller bare så plutselig. Så det er liksom fra en sofa-gris over liksom finne motivasjon. Da må du liksom starte med å gjøre noen enkle steg selv, og så kommer motivasjonen deretter. Bare så sånn, man, ikke... Det prater du. Ja, det er bare sånn. Hvis man er en sofa-gris, så ikke begynne å trene hver dag hvis man ikke trener. Begynn liksom en gang i uka, kanskje så kommer man 2 ganger i uka. Så jeg satt meg liksom sånne små mål, og det ga meg veldig resultater. Og jeg så litt mye i form at jeg skulle gå ned 50 kilo, men begynte å komme i form, og så var jeg liksom, var det en sånn 110, og da var jeg liksom veldig, veldig bra form, og jeg synes det var veldig gøy. Men små delmål.